Så vi hade kommit hit, vi hämtat ut inköpsorderinfo här och så la vi in som varumottagsinfo. Och nu nästa steg här är motta faktura. Ja, blanda norska och engelska, men vi förstår det där. Faktura. För nu har ju leverantören sent oss varorna och han har sent oss en faktura. Den av och till ligger nere i kassan då, men vi tänker oss det som ett eget steg. Purchasing. Logistics invoice verification, document entry, så nu önskar jag lägga in document entry, enter invoice, menyn står i här. Invoice date, och då tror jag skrev bara lägg in current data, ska vi se mer. Vad som bör stå där? Någon förslag? Man skriver en dato på fakturan, kan invoice date, vad kan man med det? Så kan jag skriva enter to date. Jag måste rätta upp lite. Vi ser om jag har någon. Jag lagde väl en sån, eller det var en sån som jag delt ut. Motta varor har vi gjort. Motta varor i Guds regi. Hvorfor skjer det? Ja, okej, det hade en liten. Så jag la ut ett spørsmål här. Vad sker? Jag testade det här i morges då, och plötsligt så virkar inte det. Jag skulle ta goods receipt. Kommer såna felmelding. Jag la in order, det fungerade fint. Så la eller la först in en inköpsrekvisition, det fungerade fint. Så la in inköpsorder, det fungerade fint. Akkurat när jag satt och skulle ta varumottaget så kom det här en sån felmelding. Posting only possible in periods 2013-05 and 2013-04 in company code dit, som det så står här. Så när akkurat när jag skulle ta varumottaget då, så fick jag den meldingen här. Hvorfor skjer det här nu? Vad var som är Ha? Nej, men nu var det jag var på det. Nu kan vi se att jag höll på här då. Jag hade lagde en inköps i morgon, så körde jag igenom, tänkte jag måste se om det virkar. Så gjorde jag den, så gjorde jag den, och så akkurat när jag skulle göra den här då, så kom den här meldingen där upp. Så det är inte nå. Mm. Jo. Nej, jag hade gjort allt rätt och det var helt fint. Jag lagrade inköpsrekvisitionen, skrev in vad jag önskade beställa, jag lagrade fint. Så lagrade jag ordern, skrev in, lagrade, ja, helt i orden. Och så satt jag mig ner och väntade, för nu ska ju varan tas emot då, så jag sent ut en order. Så satt jag mig ner och så kom ju varan in och så ska jag registrera varumottaget, men så får jag inte lov. Jag är tim på lagret, sitter här och fan, får en felmelding nu. Posting only possible in periods. Får inte lov att registrera varumottaget för att det står i perioden 2013-05. Du har förändrat. Ja. Ja, men han förväntar period, vad det kan betyda där. Det är ju någon period 2013-05, vad det är för något? Det är i maj, ja. Ska fel datum på början. Nej, jag hade allt rätt på datorn på jag gör aldrig fel inom med systemet då. Nej, det är nog med systemet. Så han säger det är inte lov att posting, vad det kan betyda. Jag har inte lov att lagra något nå för att det är fel period, säger han. Posting is not possible in periods
It's only possible in periods 05 i mai. Så nå jo ikke i mai, nå jo i vi i oktober, altså det månedsregnskap som ligger inne her da. Det kjører månedsregnskap periodevis. For dette et virkelig, det akkurat som en virkelig bedrift, må alt ligge inne da. Regnskapene, og hvis det går ut av perioden, så kommer det opp det her greiene her da. Så hva kan det være? Ja, jeg må starte en ny periode for oktober, for jeg brukte systemet sist i mai. Og så kom jeg på det søren, jeg brukte jo systemet i mai sist, så nå er det nødt til å gå og åpne og lukke regnskapsperiodene fra mai frem til oktober. Og det er en enkel meny for å gjøre det da, men du må gjøre det. Men hvorfor spratt opp her og ikke når jeg begynte å lage her? Altså jeg burde jo fått beskjed allerede når jeg skal kjøpe i noe, at nei, det ingen vits. Men du spratt opp akkurat når jeg satt og tok imot varene. Akkurat da er utvekslingen om omverdenen. Plutselig kom pakken inn, og så skal jeg registrere det i SAP-systemet. Det har jo stor betydning på regnskapet, det. Da skal verdien og lagret sprette opp, som dere husker. Og mange ting skjer. Så akkurat da så skal det inn i accounting-systemet. Og så poste at nå har jeg kjøpt inn i oktober. Men regnskapssystemet var satt opp da, bare til å... Nå er vi inne i perioden mai, stod det. Jeg hadde ikke vært inne og brukt det siden i mai. Nå var første gang siden da. Derfor så står det nei, jeg får ikke lov til det. Og det skjer ved varemottaket her, for at det her er det første steget som har effekt på regnskapet, som det står i boka, ut av de her. Så her er ikke fint, her er ikke fint, men her har det betydning for regnskapet, hva vi gjør. Så derfor så spratt det opp der da. Så da må jeg la i nåværende periode, altså jeg gjorde det, jeg kan bruke en meny for å se det som heter omsy, eller for snarvei ditt. Alle menyene har en snarvei, men jeg bruker ikke tid på det nå. Egentlig, men det er lett å gjøre det da, en kan google det, og da står det, det er mange som har det problemet, for å si sånn da. Hele verden har jo vært borte i det her som har satt i SAP, for at nå hvis dere litt forsinket for eksempel med øvelsen, så går vi over i neste måned, november, og da får dere ikke gjort øvelsen da, for at får denne meldingen der. Så må jeg gå inn og sette en ny accounting-periode, eller dere kan gjøre det selv. Hvis dere googler da, finner ut hvordan. Så jeg har lagt noen spørsmål her, ikke sant? Hvorfor skriver vi ikke ut noe varemottaksdokumentet, sa vi? Men hvor var du her? Invoice date. Men jeg lurte litt på, altså nå er vi ferdig med det enda, ok, hvordan endrer det accounting-systemet sånn at nå føres det jeg holder på med nå, innkjøpet jeg gjør nå, det må jo føres i rett regnskapsperiode, sånn at det blir registrert i regnskapet skikkelig. Så økonomiske resultater for denne måneden blir rett. Men nå er jeg over her, mot av faktura, holdt på med her. Og nå skal jeg gjøre noe med ERP-systemet her, da jeg mottar faktura. Men først han ber meg om, når jeg tar opp det skjemaet, det står invoice date. Skal vi se nå, hva det kan være, dato det da. Det står vel her bak i det, på fakturaen. Invoice. Hva slags dato er det jeg skal skrive der? Skal vi se, invoice, invoice. Vendor invoice i det 164. Kom igjen, forslag. Riktig, ja. Akkurat, så da, dere får jo inn en faktura. Skal vi se om jeg skriver den opp her da. Jeg tror jeg la inn den som jeg ligger i, det som er delt ut mot, og der igjen skal vi se, ok, nå har jeg skrevet her today's date, litt juks, si at fakturaen kom i dag, ok, vi bruker den today's date, du ser på fakturaen, hvilken dato er det, og nå, for at vi endrer det, bruker det samme hele hvert år, som jeg skrev today's date, og den vet vi jo. Men det er på vanligvis på fakturaen, når du åpner boksen eller får en faktura inn, så står jo datoen her som leverandøren har skrevet på, datoen. Så det vi legger inn her da, i vårt SAP-system, det er invoice date der, og det er dagens dato som er skrevet der, så da er det 4... Nei, trykker jeg på noe.
Sånn. Ok, amount. Hvor skal jeg finne ut det? Nå skal jeg betale fakturaen, men hvor skal jeg finne ut hvor mye jeg skal betale? Det står på fakturaen. Ja, det er jo veldig lett. Der står det $5,250. Og nå stemmer det jo for at jeg bestilte 60 stykker da, med $25 stykke og sånn. Men det er klart, hvis dere har brukt noen andre tall her, så må ikke dere prøve å betale 5,250. Må dere jo betale. Den fakturaen som jeg har lagt inn her er basert på mine tall. Så hvis dere begynner å bestille noen andre til andre priser eller andre verdier her, så må dere selvfølgelig også betale andre ting da. Så det er derfor jeg sier det enkleste å bruke de tallene nå første gang som jeg bruker, for da stemmer det med eksempelet mitt. 5,250 skal jeg betale her til denne leverandøren. 5,250. Ikke må oppgitt leverandøren, da skal vi se. Invoice. Yes, hva mer måtte jeg oppgi? Står det noe her mer her? Skal vi se, create invoice receipt. Jeg må vel skrive basic data, hvor jeg skriver inn leverandøren. Oi, her kommer det her, ja. Skal vi se, hvor skal jeg må få koblet det. Jeg skal motta faktura, så nå har jeg skrevet inn ting som jeg fant på fakturaen. Jeg skrev om datoen, jeg skrev beløpet, basic data, det som stod på fakturaen. Det som kom inn. Men det skal jo, jeg skal jo betale for noe som jeg har bestilt, ikke sant? Så jeg burde gjøre. Jeg må få koblet det med noe. Hva skal jeg koble det med? Akkurat. Post payment under. Skal bare se om det står her. Det gjør det, faktisk. Det er akkurat det det gjør det. Så det er enter post payment. Nei, vi har ikke her nå. Så her er fakturaen som jeg har vist i øvingen som jeg legger ut. Så enter today's, og så gjør vi det. Og så står det her enter your purchase order number from the first exercise. Så dere kan jo bare skrive det rett inn, men det gjelder å tenke seg litt om det, ok? Bare se på figuren, ok? Nå det la jeg inn her, purchase order info, nå skal jeg også legge det inn her for å koble de to tingene. Og det går an å søke etter den da, men jeg skrev den ned, 45 et eller annet, 5-0 da. 45, 1, 2, 3, 4, 5. 5-5-3. Enter. Der kom han opp. Det lyste rødt. Balance var det mulig i hvert fall. Så er det en ting jeg glemte å lukke inn, var det noen skatt som må legge inn, eller om du ikke skal ha skatt, så må du skrive at du ikke skal ha skatt også. Jeg ser om jeg skrev det her. Create invoice, skal vi se, så hvor er det? Ja, select text code, ja. Enter today day, select text code. Her. Og da input text, hva er det vi skulle velge? X1. Nå gjorde jeg det ikke i samme rekkefølgen som, for du så nå, det som er litt at det som står i boka, eller i det som er delet her da, hvis du gjør det i akkurat den rekkefølgen, så vil ikke han spørre om det her, for da gjøres det automatisk, for nå, skal vi se, for nå må jeg, skal vi se om jeg får det til. Enter a text code her, ja. Så nå legger jeg inn, la jeg inn at det er text code, basic data, og så går jeg ned for hver ordrelinje, så legger jeg inn etter text code, for at han ville ha text code. Men det kunne ha blitt fylt inn automatisk hvis det hadde gjort det i riktig rekkefølge, sånn som det står i
øvelsen da, så da ville ikke de, da ville det gått automatisk for ordrelinjene. Men nå ser det bra ut. Nå lyser det grønt her oppe da. Det betyr at balansen er null. Det betyr at det beløpet der stemmer med det som var innkjøpsordren. Husker dere det med handshake, at vi måtte sjekke ting? Og nå gjør systemet det. Lyser grønt der oppe, for at nå har han sjekket at det som du har bestilt er faktisk det som registreres på fakturaen. Greit, tror du det var det. Det er bare å lagre den her da. Så da har vi lagret at fakturaen er mottatt. Sånn, og da får vi et dokumentnummer der nede også. Så de kaller det dokumentnummer, og det er Create Invoice Receipt, skriv det opp her. 510-560-702. Sånn, og da er vi ferdig. Nå har vi mottatt faktura. Siste steg her da, det er å foreta betaling. Skifte antrekk, holdt på å si, da har vi blitt økonom eller regnskapsfører. Da, hittil har vi vært på logistics, altså kjøp, altså det er jo logistics, det er innkjøp og salg. Men nå går vi over på accounting. Og det er under, så på accounting er det jo mange ting i SAP, det er veldig utrolig bra utviklet. Altså det er jo financial accounting, det er det som er lovforlagt. Regnskapet vi er nødt til å føre for at omverdenen skal se det. Så alle transaksjoner inn og ut må vi føre opp. Så det er masse andre ting, controlling, sant? Intern kontroll. Masse andre ting du kan gjøre nedover. Men vi går på den her financial accounting. Og da er det general ledger, altså hovedboka. Det blir jo ført dit etter hvert, men vi går og legger det på, for vi skal betale noe nå fra en eller annen konto. Så vi tar accounts payable. Document entry, document entry, ja. Og så, hva kan det være ut av de her? Se nedover. Faktura, nei. Vi skal jo betale en faktura, men det var ikke det, det vet jeg. Så vi kunne jo tenkt det var derfor jeg så på den, men document parking, down payment, bill of exchange, order, reference document, outgoing payment, der var det. Outgoing payment, vi skal betale noe. Så vi går inn der, og da skal jeg post, altså jeg skal bare få lagret at noe betaler vi i økonomisystemet. Og nå spør jeg nå om datoen her da, og hvilken dato kan det være menes her? I stedet var det jo den på fakturaen, men nå spør jeg nå etter dato. Vel en dato. Hæ? Ja, akkurat. Når er det du skal betale? Når går pengene ut fra din konto til leverandøren? Forfallsdato. Men også her så tar vi today's date da. Vi betaler i dag vi. Får vi kanskje rabatt da hvis du hadde vært betalt inn, husker du, ja, hvis du betalte inn så og så kort tid. Det er jo netto per 30 dager som er loven, men hvis du betaler inn 10 dager for eksempel, får du typisk rabatt. Greit, mer vi trenger nedover her. Skal vi se om jeg skal gjøre noe. Her er det altså posting date, ja, document date, posting date, det er når jeg lagrer det. Clearing text, company code, ja, det er der. US dollar, bankdata, her er noe, og der står det som, der det er sånne required fields, der du behøver ikke å fylle inn på noen steder, unntatt der det er sånne her liten hake, der må jeg fylle inn noe da. Så her står det account, hva det kan være. Ja,
Riktig, og kontonummeret vårt som det vi skal det vi skal betale fra. Nå skrev jeg vel at dere burde søke her, for det var så mange kontoer, så da ser vi, og da ser vi litt over hvordan vi kan søke. Så her søker vi etter en general ledger account, en eller annen konto i hovedboka. Og det er jo et eget system, dere kan det chart of accounts, altså hva det heter på norsk? Kontoplan, tror jeg det heter på norsk. Så alle, det er jo ikke noe som du finner på av deg selv, alt det finnes jo. Så hvis du er revisor, tar de kursene, så vet du akkurat hvilken nummer du skal skrive opp. For i Amerika har de sine nummer, og i Europa har vi vel våre, eller hvordan det er. I hvert fall i Norge, så bruker alle samme type nummer på ulike kontoene i hovedboka. Men her så skrev jeg vel at vi skulle bruke, jeg vet ikke hvor mange nuller det var, jeg tror det var 1 million, var det? Eller var det 100 000, skal vi se, 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2. 5 nuller, 1, 2, 3, 4, 5. Ja, bank account, ok, den tar vi. Greit, og beløpet som jeg skulle betale, så husker jeg, det var det som var på fakturaen, og da bør jeg betale det samme, 5, 2, 5, 0, det står i send i boki, hvis dere glemmer det, men det er best å notere det for hvert år. Uansett så vil jo... Så det vi skal betale fra den kontoen, greit, og så står det open item selection her nede, her må vi skrive noe. Og her står det også account, så vi har en account, her må jeg fylle i noe nå da. Her står det bankdata, en account, og her står det open item selection, en annen account. Så det var vår account, så det her er en annen account, og det er altså leverandørens kontonummer. Men sånn som det er satt ut nå, så bruker vi leverandørnummeret her. Leverandørnummeret er tilsvarende bankkontoen til leverandøren, det står det også der. Så vi legger inn leverandørnummeret her. Vi ser hva jeg skrev. Om vi skulle søke eller noe. Hvis dere skrev denne, skal vi se open item account. Olympic protective gear, use number. Vi skrev vel bort min der, men jeg kan søke for eksempel. Search term, jeg hadde vel... stjerne 200 var det som var min, skal jeg si. Olympic Protective Gear, tror du var den jeg brukte? Post outgoing payment, ok. Process open items, hva det kan bety? Akkurat, hvem er det skylder penger? Vi har registrert jo faktura her, mottatt faktura. Så da ble det jo registrert i systemet at, som dere husker at, eller som vi vet at vi har, så det heter utestående for, nei, vi har ikke utestående fordringer, men vi har gjeld, leverandørgjeld. Så det står registrert når jeg mottok her, så ble det leverandørgjeld. Så det er open items. Og nå har jeg skrevet noen data her nå, når jeg skrev account, og jeg skrev hvor det skal tas fra, og nå skal jeg bare se på, har jeg noe skylder penger? Og jeg skyldte penger til noen da, som kom opp her. Så hvis jeg skylder penger til mange, så vil det jo komme opp her da. Så må jeg plukke ut den rette og betale den rette. Og av og til så er det sånn at studenter, dere fyller ut feil da, dere fyller ut noen andre sin, så noen plutselig skylder masse penger for noen har brukt deres leverandør for eksempel, og så ikke betalt rett til noen dør og så videre. Så du bare åpner på den leverandøren der? Ja. Akkurat. Så vi kan gå data, yes, post. Var det mer der? Nei, alt var i orden, account, og det var en. Og hvis vi har vært inne før, så kommer det opp som de forslag da. Det er jo litt deilig. Så hvis dere bruker en maskin som noen nettopp har satt og jobbet med, kommer det opp forslag. Der var det, jeg legger inn her account, så det er leverandørens nummer, og når jeg ser, er det noen åpne, skylder denne leverandøren noe, prosess kommer det opp her, ja, skyldte han her, 5250, det er lagt inn faktura på det. Og her kunne jeg endre beløpet, altså det er jo økonomiansvarlig som sitter og gjør det her da, så jeg kan gå inn og så endre ting her, og så videre, hvis jeg vil, og betale andre regninger eller alt mulig. Men det gjør vi ikke.
Vi ser på det her, det veldig fint. Du ser at not assigned er null, men skulle vi ikke gjøre noe mer her? Process open item, skal vi se. Klikk. Jeg vil se simulate-knapp, hvorfor så ikke den, skal vi se, eller ikke. Nå har vi gjort, ok, ja, jeg var på forrige, det jeg glemte, du kunne se på regnskapet på forrige. Nå holdt jeg jo med betale det her nå. Så det var på en forrige at jeg kunne se i regnskap akkurat hvordan konto også ble berørt. Så nå, i og med at det står not assigned 0 her nede da, så betyr det at jeg betaler det beløpet som er lagt inn, er det som er skyltet. Så det er 0 igjen. Så hvis det blir en forskjell her, så må en typisk gå ut, skal jeg vise dere, og så endre beløpet. Så nå bare lagrer jeg det her. Og da, når jeg har fått den her, at dokumentet var postet og så videre, og fått lagret, da har du gjennomført hele innkjøpsprosessen, så det er siste steg. Skal jeg vise en innkjøpsprosess, foreta betaling, what is the number, ja, skal vi se. Bare bla meg frem til siste steget som ligger ute på notatene. Hadde jeg ikke lagt inn den der sånn. Ok, jeg tok ikke vare på det. Eller hadde jeg laget det, for da jeg gjorde det da, så kom det... Ok, jeg går tilbake. Når jeg la en betaling nå i stedet, jeg kjørte det, så kom det opp et annet beløp, at jeg skyldte av leverandøren penger fra før. Og det kan godt skje med dere, for at de her leverandørene er brukt i fjor av noen andre studenter, og de ikke alle som fikk betalt kom gjennom hele øvelsen. Så derfor kan det hende plutselig at det står, åja, i tillegg til den ordren som dere har lagt inn her, så ligger det noen andre penger som dere også skylder den der leverandøren. Men da tar dere bare det beløpet som står i øvelsen, tar det beløpet som dere skylder, da bare betaler det. Blir ferdig med det. Så skriver jeg bare for å få det nulla ut da. Så at det kan være, og det kan være også at en annen student, hvis dere ikke holder styr på nummerene da, at en velger deres leverandør, i stedet for akkurat den som står, som er tilhørende til deg. Så hvis du velger en annen leverandør, så blir jo selvfølgelig de andre skyldige i den penger og så videre. Så det som er litt av det her, det er to ting da. Det ene er å holde tunga beint i munnen og så bruke akkurat de verdiene vi oppgir, for da stemmer alt. Det andre er også når en gjør det her, for i hele tatt å ha noen læringeffekt, ikke bare sitte og taste inn hjertallene, så gjør det også å følge med på figuren i boka, så bare se at dere, ok, det er akkurat sånn det foregår. Så that's it. Data, så det, skal vi se. Bare går ut, data vil bli låst, det sier han uansett om den vil bli låst eller ikke, så det er bare å skrive yes. Sammen når vi skal logge av, unsaved data vil bli låst, så det blir litt engstelig, men det sier han uansett om du har eller ikke. Så det du gjør nå, så legger jeg ut den øvelsen og et nummer til dere, at med navnet. Det skal jeg prøve å få gjort noe så fort som mulig. Og det er bare å gjøre den, og så er det ikke forelesning neste uke, sant? Så er det 14 dager, vi er nå her da, de dagene, så hvis dere står fast på nå, at et eller annet blir rot med sappen eller et eller annet, så bare kom innom, send en e-post eller hva som helst. Så det var dagens.